Jeg tenker du kan si litt om Holmøyen, du, Anita. Begynner jeg med det. Ja. Ja, da er vi ute på nok et Gulltriven-mål. Og denne gangen har vi kjørt til Lunde, parkert oppe på Hanto, og så er vi nå gått opp til Hantofjell. Jeg har akkurat innsett at jeg kan se hjem herifra, Ja, faktisk. og det er, hvor høyt er vi over havet? Ikke så veldig høyt vel, kanskje, vet ikke, 350-400 meter. Men de bakkene oppover, så 370. Ja, ja. Og Hantovegen der vi startet var på 132. Ja. Det var en god stigning. Vi har gått, ja, nå har jeg ikke sjekket på GPS-ene, men vi har da gått en 1,5 kilometer, tenker jeg. Ja. Og for å komme opp hit. Og det var oppover, oppover og oppover med noen sånne der falske flater innimellom. Falske flater vil si at det er egentlig motbakke, men det ser nesten flatt ut. Så det ble god svett, som sikkert ser. Ja, du er ikke alene om det. Nei. Men skal ta oss og vise utsikten herfra. Så der borte så har vi Kringsås, som vi ser. Og så, hvis vi følger kant på Kringsås ned, så ser vi en åpning, og det er da Holsås. Så jeg ser heim, faktisk. Det er ganske fascinerende. Ja, det var jeg ikke klar over at jeg kom til å gjøre her, altså. Så det som jeg har her nede, det er da Lunde. Og så er det Telemarkskanalen, den elva der. Jeg vet, heter ikke Telemarkskanalen da. Jeg vet ikke om det heter den elva. Er det Holla-elva, eller? Nei, lenger ned så heter den Eidselva, men Ja, det er det jo jeg tror selvfølgelig. ikke den heter det her oppe. Nei, det er Vesterå da. Hun tar Østerå, som er kanskje Vesterå, dette her da. Nei. Nei da, det er kanalen, så det er ikke Østeråa. Nei, Østerå ligger borte der, jeg vet det, men at den her da heter Vesterå, jeg måtte andre heter Østerå. Nei, det aner jeg ikke. Jeg har aldri hørt noe, så jeg kaller det bare for Bandak eller Telemarkskanalen, ja, altså. Ja. Og jeg burde jo egentlig ha plukket det opp da, hvis den hadde et annet navn. Hvis det er noe som burde vite, så måtte det være deg, ja. Ja, men hvis det er noen som vet navnet, så må du gjerne sende det på e-post til meg, altså. Ja, jeg legger inn en kommentar på filmen. Så dette er altså da Lunde City. Lunde, eller Lunde som det heter på dialekt da. Det er egentlig en sånn industriplass, utdanningsplass. Det er videregående skole her. Jeg har gått på videregående her selv, faktisk. Og så er det en del industri her, og så er det selvfølgelig kanalen da, som strekker seg opp her. Og så er det da den kanalen utover, så jeg vet ikke om det er Nomevatn vi ser så vidt ned der, tror jeg. Det tenker jeg det er. Ja, Nomevatn er det som er et navn til kommunen da. Nå skal vi videre, Anita. Hva er det vi skal her nå, etterpå? Skal vi følge stien videre, og så får vi se når vi kommer ned til stikrysset opp til Vardås, om vi orker å ta de høydemeterne. Ja, det ser vi jo, men nå har jeg i hvert fall fått opp temperaturen i kroppen, så musklene skal tåle det nå. Ja, absolutt, absolutt. Ja da, men det er veldig flott utsikt her, så hvis du har tenkt deg en tur til å se litt av Lunde, så er vi sterkt anbefale Hantofjell. Ja, absolutt. Så her er det en fin utsiktsplass. Her har grunneierne ryddet opp og gjort slik at du skal se og nyte utsikten. Så det er all ære til grunneieren her. Ja, absolutt. Yes. Lett å parkere og... Ja, og du følger jo en driftsvei hele veien så å si, rundt de siste meterne. Ja. Men det er veldig tydelig merket av alt mulig, så det er ikke problem. Men det er sånn ca. 800 meter til 1 kilometer motbakke. Ja, i hvert fall. I hvert fall. Det er det. Men det har vi ikke vondt av da. Neida. Jeg ville ikke gått ned der på ski da. Ikke jeg heller. Det har ikke gått ned. Da har vi sett Atle Skår da, altså kanskje. Og ned herifra, en plass. Da skulle jeg polstra på siden av Ja, det er sant. Ja. Ja da. Nei, ok. Nei, men da får vi komme videre til hvert. Ja. Skadetur. Det er ikke bra. Nei. Ja, snøggfitt, jeg skulle sagt. Snøgg er et annet sted. Ja, det er noe om det.
Bratt, ja. Da er vi virkelig inne på et felt hvor Anita gjør ting hun absolutt ikke kan. Eller bør gjøre, kanskje. Ja, bratt her. Ja, den her var ikke bare enkel. Men en ting er jo å komme seg opp, noe annet er å komme seg helt ned igjen. Det kommer alltid som en heil i den hånda. Det stiger godt oppover her da. Det gjør det. Og hvis vi tar et steg av gangen, så kommer vi vel opp. Ja, Anita, da er vi på vei opp til Vardøfjell. Ja. Det var litt av limet jeg har lagt bak nå, med ikke fremme da, rundt 400 meter igjen, men her når jeg stiger ikke så voldsomt lenger. Det var god stigning her. Ja, det er ikke Vardøfjell dette, det er Svettefjell 2, tror jeg. Ja. For dette var heftig. Og det skjønte vi jo når vi så taua i bånd til å hjelpe oss opp, men fy flate. Ja, dette er godt påarbeidet. Men nå er vi oppe i et åpent furuskoglandskap. Veldig flott. Altså. Veldig flott. Mange fine tørrfuruer her, og bjørker her, og litt grån. Og så ser vi jo over til toppen der da, innimellom trærne som vi var. Det er Vardøfjell. Det er Vardøfjell borti der, ja. Ja. Så toppen der borte. Så, ja. Og toppen bakon her, ligger bakon her 400 meter fremme cirka. Ja. Så får vi ta siste beten da. Så her er det altså boka på Vardøfjell, 391 meter over havet. Og her er årsaken til at det heter Vardø. Nå skal vi stikke opp her, så skal vi se på utsikten, for den tror jeg er ganske fantastisk. Da er jeg oppe i Varden her. Den er ganske stor da. Det må være 4-5 meter over her. I hvert fall. I omkrets. Ikke i omkrets, men i diameter. Litt sånn søppelhaug, ser jeg. Jeg tror at sånn søppel er vanskelig å få med seg hjem til, men det er åpenbart det. Det er flott utsikt her da. Ser langt inn i landsmarka og utover Lund. Hæ? Ja, jeg ser heim og ja da. Ikke måte på. Veldig bra. Da var vi tilbake ved bratta, og nå skal Tor Arne da vise hvordan man skal gå nedover. Ja, jeg vet ikke om dette er det beste, den beste til å vise det. Og det beste er at han må klatre opp igjen for å hente kamera. Det sa du ingenting om. Sånn. Ja. Sånn, da er vi nede faktisk. Da er det bare veien igjen. Da er det bare veien igjen. Så vi har en, jeg vet ikke, det er litt stykke bort til bilen da. Ja. Men det er ikke, nå er det på grusvei. Nei, men det var en veldig flott tur. Det var ikke så lang i turen. Nei. Men det var veldig mange høydemeter på en gang. Det er jo typisk telemarksterreng dette her da. Absolutt. Det er jo, brattheten står ikke tilbake fra Vestlandet, men heldigvis er åsene eller bakkene her kortere da. Ja. Men nå er jaggu lange nok til tider. Og bratt nok. Ja, det vil jeg skrive under på. Ja, men det var fantastisk utsikt oppe på Vardøfjell. Ja, så det... og jeg synes utsikten fra Hantofjell er veldig fin. Ja, absolutt. Men kanskje det som er mest påtakelig, det er jo forskjellen i vegetasjon på de to toppene. Ja, det var veldig spesielt. Det ligger jo bare få hundre meter fra hverandre, som to fjella. Ja. Men det var to veldig forskjellige typer med vegetasjon der. Hantofjell er veldig rikt jordsmonn tydeligvis, og flere varmekjære arter og i det hele tatt. Ja, treslag. Vi så jo flere eiker. Eik så vi der, og lønn, og bjørnebær. Mens på Vardøfjell så var det sånn typisk skrint granittfjell. Typisk Telemark. Typisk Telemark. Ja. Så det var spesielt. Nei, men takk for nok en tur, Anita. Jo, takk for turen, Tor Arne. Så ses vi sikkert på en tur senere. Det gjør vi.